Så er pannekakestreamen utsatt til morgen. Det lå ut i Twitch-verset, men da tar jeg en lang tur i stedet for. Skal prøve meg på kommende i dag, bare for å se hvordan det blir å ta det off-stream, og så blir det nok kommende on-stream, men det blir kanskje ikke fra datodisken denne gangen nå, egentlig. Det er ikke helt 100% stabilt, når det er trådløst. Bompenger alle veier, ja. Fra 1996, men Dayspill. Flottlipper skulle komme, sånn at jeg forstod det, men oi. Han hilser tilbake. Nei, hva var det nå du gjorde? Hvordan er du kjører da? Kan noen klippe av det at jeg skulle kjøre forbi, og så holdt jeg på å bli presset inn i autovannet? Jeg trodde ikke det skulle gå bra. Hahaha! Jeg vet ikke om jeg tar å kjøre fort enn dette, kommer jeg forbi her? Nei, det gjør jeg ikke, åååå! Flere har som har gått på Haraldsvang. Ari gikk. En av de kuleste på klassetrinnet vårt. Det med, hvis vi er flere fra Haraldsvang som gikk i parallellklasser, eller kjente hverandre det året der. Vi skulle hatt det i noen... Vi skulle ha samlet seg i noen plass, i Discord eller i noen plass, og så etter korona så reiser vi til plass og gjør noe vi liker. Det tror jeg var veldig kult, bare samlet... Den gjengen fra Twitch som jeg gikk på Haraldsvang, skal vi streame her ut en plass.
Da var det vegger, og så var det... Ja, siden det er ingen privat plass til meg, synes ingen TV er ikke bra. Hva bøgget de spiller, var det ikke TV jeg kjøpte? Hvor er høytaler? Ja, for mange nødder at jeg har det på dassen der også, er det mange dobbelseng her. Akkurat et sommerko, et bad og hvorfor var et? Vanskelig å nå når det kommer en sånn inn. Da kommer den røyken, da ser jeg ingenting. Helvete.